ni siste mann I tredje gruppe, og han kommer fort. Og det fine forhold for Østerrikeren. Har bakkerekord på 139,5, og opp mot sin egen bakkerekord. Og Østerrike, vil de ta igjen Tyskland her? Vil de ta igjen? Han skal trekkes for manglende telemarkedsinnslag. Men hva han I den situasjonen at han har satt ny bakkerekord. 141 meter. Hadde den gamle, setter ny bakkerekord. 141 meter, Andreas Koffler. Ja, vi var inne på det. Det bakkerekordforhold. Det kjempefin oppdrift nedi, og de som klemmer til fullt og tar sjansen, de treffer en luft ut på der som formidabel, og det ikke noe problem å stå heller, selv om han huker seg ned for å ta en safe landing. Men dommerne ser det som vi har sett, og på 16-tallet. En gir 17, det faktisk nordmannen. 350.